Vet du vad vi har gjort? Kan du gjetta vad vi har gjort? Nej. Vi har lagt en ny kanal! Vi har lagt en kanal sammen som heter Mind Gaming. Jeg legger navnet her og legger en link til kanalen her. Og under i beskrivelsen for dere som er på mobil eller nettbrett eller whatever. Vi håper at dere vil følge med. Det ligger en trailer ute på kanalen og ja. Det vil komme i hvert fall nå i begynnelsen mye Minecraft. Både litt sånn der vi spiller og i sånn verden og kanskje litt forskjellige minigames og saker. Minigames. For dere som lurer, så Mind Gaming står ikke for Minecraft. Det står for rett og slett chipnavnet vårt, som er Mathilde og Rine. Legger sammen, så blir det Mine. Men Mine spiller hørte skikkelig teit ut, så ja, da ble det Mind Gaming. Ja, vi tok det engelsk. Vi går internasjonalt. Men for ting vil foregå på norsk. Vi håper dere har lyst til å ta en titt, og veldig gjerne håper vi jo selvfølgelig at dere legger igjen et lite abonnement på oss. Please. Mer Minecraft, please. Og så ses vi igjen!